zip it up. No, dneska pět trafnul, ne? A já ti. Kamže. Kamže. Můžeme zima. Halla. Godt å se deg. Jo, kom og røske i stedet. Skikk her, da. In the house. Ja, det er sånn. En til hver av dere, da. Skjønnen. Hvor har du fått dette fra? Dette fra byen, ass. Fra en kompis. Hadde med når jeg flyttet, ass. Det er jævlig bra saker. Klare? Skål, gutta. Skål. Skål. Hei. Kul bare første ser her. Kom da. Halla. Hallo. Hva tenker du gjøre i kveld da? Det blir å drikke og feste og pule og slåss og de vanlige greiene. Sett Leo, eller? Hørte han om han sett Leo? Ja, han lente meg. Nei, så... Gjønner du kjøkken så leit vi da, eller? Ta slikket til stuerne, da. Hvem var det Sverre hukka på ute? Nei, det var Synne. Det hadde vært hånda og fri snart tre år, tror jeg. Jeg vet ikke hva som skjer med dem, ass. De får gjøre sitt. Prøv den her, da. Ja, sikkert. Ja, det er nice. Det er ikke vant til å smake, eller? Nei. Prøv det her, man. Nei. Nei, altså. Hva er det du driver med? Jeg er ikke homo. Hva faen tror du jeg er? Herregud, man vet jo aldri hvor man hater andre. Ja, Fredrik skjønner jo ingenting. Terje? Ja? Tenkte å spise på fredag, skal du være med? Hvor da? Sikkert på hotellet. Det er bra mat der, og noe for alle. Ja, eller gutta vil gjerne gå på Burger King, da, men det er ikke noe for vegetarianere der. Hvem er som er vegetarianer? Stig Frode. Kona satt han på kaninfôr. Er du han, Stig Frode? Han hvem da? Har du hørt om han vegetarianeren som bare ville gå ned på kona når hun hadde sopp? Men du kommer vel på fredag, da? Nei, tror ikke det. Jeg spiser ikke sopp. Jeg har andre planer, dessverre. Jeg trenger ikke sitte på. Vi snakker. Ha det. Jeg lurer alltid på de planene hans, altså. Har han noen venner vi ikke vet om? Det tviler jeg på. Han har jo ikke noen kjæring, altså. Hvor travel kan du være, liksom? Halla, gutta.
fått det til jeg rakte. Ja, da har jeg to pakker i dag. Ja. Skal vi se. Takk. Ja, og så er det den pakken. Hei. Hei. Ja. Ja. Jeg har underskift der. Den ser mørkere blå ut enn på nettet. Synes du ikke det? Ok. Jo. Har du svaret på denne oppgaven? Nei, jeg vil ikke svare. Ok. Are? Are? Mm. Hvor er du nå? Konsentrere deg. Hva var det jeg sa nå? Jeg aner ikke. Hva var det du sa nå? Altså, du tror kanskje ikke at du trenger å lære noe på denne skolen, eller? Nei, jeg trenger ikke matte det jeg skal. Som er... Klesdesigner. Homo. Gunnar. Veldig, veldig, veldig gøy. Wow. Wow. Du trenger faktisk matte til alt. Også til klesdesign. Neste oppgave, nummer 11. Synne. Har du svar på det? Skjer det da? Jeg er ferdig for å melde meg. Før hun ta med pussycatten sin. Jo, Leo. Ja. Jeg prøvde å sende deg en melding. Har du ikke fått den? Nei. Hva er det for noe? Nei, jeg tror jeg glemte jakka mi på festen din. Kom her, hvis det ikke. Du har ikke sett den da. Ja, pakket den jakka. Så jeg tror noen kunne ha stjelt den. Jo, Leo. Hvordan skulle du stjelt den? Hva faen var det da? Ja, da. Jo, sjekk hva jeg har til guttene mine. Pre-rolls. Smooth. Fett. Og... Det er ikke party uten... Hvordan fikk du kjøpt det her? Pappas barskap, mann. Masse stasj, jeg merker aldri nå. Bare å kose seg. Du. Hva heter hun? Hun er den som er på festen. Mira. Hun er jævlig deilig, Asmo. Ja, hun er veldig søt. Skal dere hukke igjen, eller? Selvfølgelig gæren, sjekk da. Hun hadde meg på Facebook. Hei. Jeg ser Ara har sjekket inn på Peppes. Hva ser du? Hvem er Peppes? Are Paulsen. Jo, man har forlatt noen damer, ikke sant? De kom bort meg, og jeg bare sånn. Jo, kom vi stikker da. Jeg skal ha på noen andre menn!
Jævla fitte! Slutt da, det holder. Jo. Jævla. Nei, Gunnar. Gunnar. Du er ikke pikk, du. Jo. Jævla. Gunnar, du holder nå. Hva faen er det du driver med? Stikk. Stikk, sa jeg. Nå skal jeg ta meg tanker her, så du skjønner ikke om jeg glemmer det. Går det bra? Jeg synes du burde anmelde det. Nei. Jeg kan bli med deg ned på stasjonen om du vil. Det er ikke nødvendig. Han eller de har det bare litt vondt selv. Vondt selv, ja. Så de prøver å finne en annen måte å døve smerten sin på, da? Er det det du mener? Er det kona eller kjæresten? Nei. Men det kunne vært. Ja. Så ble det hun i stedet for? Jeg ville vært takknemlig om du ikke nevnte noe om at jeg... Are, hva faen har skjedd? Nei, det er ikke noe, ass. Ok, da vi i gang. Starta timen, og så setter vi oss ned og öppnar böckerna. Nej! Hvor fann du den? Ligger du på Instagram? Ok, gutta. Vi får ikke lønn for å sitte på ræva og drikke kaffe. Vi må jobbe. Kom igjen. Ta det. Det ligger et bilde på nett. På nett? Ja, av mora di da, eller? Nei, jeg vet ikke hva du vet om Instagram, men det ligger i hvert fall et bilde av deg på nett som alle kan se. Ja. Ja, det er bildet av deg i sminke, Terje. Terje. Alle vet det. Eller ikke alle, men gutta vet det i hvert fall. Kan du ta bilen? Kommer den etterpå? Ja, det er det.
Thank you.